Hei Erik, hvordan har du det i dag? Hei, Anna. Jeg har det greit, men jeg tenker mye. Hva tenker du på? Jeg tenker på ting jeg angrer på i livet mitt. Og det gjør jeg også noen ganger. Hva angrer du mest på, Anna? Jeg angrer på at jeg ikke studerte mer da jeg var yngre. Noen ganger skulle jeg ønske at jeg bodde et annet sted. Hvor ville du bodd da? Kanskje i Bergen, det virker så fint der. Ja, Bergen er vakkert. Jeg angrer på at jeg ikke besøkte oftere. Har du andre ting du angrer på? Jeg angrer på at jeg ikke lærte å spille piano. Det er aldri for sent å lære noe nytt, vet du. Ja, men det føles vanskelig nå. Man må bare prøve, kanskje vi kan lære sammen. Det hadde vært hyggelig, Anna. Jeg angrer også på noen gamle vennskap jeg mistet. Ja, jeg savner gamle venner fra Trondheim. Noen ganger tenker jeg på å kontakte dem igjen. Kanskje du burde gjøre det, det kan være verdt det. Du har rett. Hva med deg og vennene dine? Jeg tror jeg skal sende en melding til en gammel venn. Det er et godt steg, Erik. Ikke vær redd. Jeg skal prøve. Livet er for kort til bare å angre. Ja, det er sant. Vi lærer av feilene våre. Og vi kan alltid begynne på nytt. Takk for praten. Det hjelper å snakke om dette. Takk selv, Anna. Det føles godt å dele tanker. Vil du ha litt mer kaffe? Gjerne, da kan vi prate litt mer sammen. Ja, det liker jeg. Vi støtter hverandre. Det gjør vi. Venner er viktige. Hei, Erik. Hva gjør du på mobilen? Hei, Sara. Jeg ser bare på appene mine. Har du mange apper du ikke bruker? Ja, faktisk. Jeg har alt for mange unødvendige apper. Samme her. Jeg vet ikke hvorfor jeg laster dem ned. Se, her er en app for å telle skritt. Jeg bruker den aldri. Å ja, jeg har også en sånn. Jeg glemmer den alltid. Hvorfor har vi så mange apper, tror du? Det er så lett å laste dem ned. Alt virker nyttig først. Jeg har en app for matoppskrifter, men jeg lager aldri mat. Haha, jeg har 2 værapper og sjekker aldri været. Hvorfor trenger vi 2 eller 3 av samme type app? Det er kanskje fordi vi alltid håper en vil være bedre. Eller vi glemmer hva vi har installert før. Jeg har en app for å huske bursdager, men jeg bruker Facebook. Jeg også, jeg ser heller bursdager der. Noen ganger laster jeg ned spill for å prøve dem, men sletter dem aldri. Ja, jeg har et spill med katter jeg aldri spiller. Vi burde rydde opp litt i appene våre. God idé, det er som å rydde i skapet. Skal vi slette apper sammen nå? Ja, hvilken app vil du slette først? Jeg sletter værappen min, jeg trenger bare 1. Ok, jeg sletter det kattespillet mitt nå. Det føles bra å bli kvitt dem faktisk. Ja, mobilen blir raskere også. Skal vi kun beholde apper vi bruker hver uke? Det høres smart ut, mindre rot på skjermen. Vi kan lage en liten konkurranse. Hvem sletter flest? Du kommer sikkert til å vinne. He-he, vi får se. Lykke til. Takk, nå blir mobilen min endelig ryddig. God morgen, Anna. Du ser litt trøtt ut i dag. Hei, Erik. Ja, jeg er veldig sliten for tiden. Jeg føler at jeg har lite energi om dagen. Det er det samme for meg. Jeg våkner fortsatt trøtt. Kanskje vi sover for lite. Hvor mange timer sover du? Jeg sover omtrent 6 timer hver natt.
Jeg prøver å sove 7 timer, men jeg våkner ofte. Kanskje vi burde legge oss tidligere. Ja, det kan hjelpe, men jeg tenker mye før jeg sovner. Tankene mine holder meg våken noen ganger. Det skjer med meg også, spesielt når jeg har mye å gjøre. Drikker du mye kaffe? Jeg drikker 3 kopper om dagen. Ja, jeg drikker også mye kaffe, særlig om morgenen. Kanskje vi burde prøve te istedenfor kaffe? Ja, te er kanskje litt roligere for kroppen. Jeg føler meg ofte sliten etter jobb. Hva med deg? Jobben min tar mye energi, særlig i disse dager. Vi trenger kanskje mer frisk luft. Ja, vi kan gå en tur etter middag i dag. Det høres hyggelig ut. Jeg liker å gå ute i solskinnet. Og så kan vi prøve å spise sunnere. Ja, kanskje vi bør spise mer frukt og grønnsaker. Har du noen gode oppskrifter fra Oslo? Ja, jeg kan lage en god fiskesuppe, vil du smake? Ja, gjerne. Fisk er sunt og gir energi. Kanskje vi trenger mer vann også. Ja, jeg glemmer ofte å drikke nok vann. Nå skal jeg hente et glass vann til oss begge. Takk, Erik, du er snill. Bare hyggelig, Anna, vi skal klare oss bedre snart. Ja, sammen er vi sterke, selv om vi er litt trøtte nå. Sant! La oss prøve å slappe mer av i helgen. Enig, det skal bli godt med litt ro og hvile. Hei, Olav, det er en fin dag i parken, ikke sant? Hei, Ingrid. Ja, det er veldig hyggelig her i dag. Jeg liker å gå tur i parken, det gjør meg glad. Å ja, frisk luft og grønne trær er fint for sjelen. Hva gjør deg lykkelig, Olav? Jeg blir glad av å være sammen med gode venner. Slik som nå, når vi snakker sammen på benken. Det er sant, venner er viktige for meg også. Jeg blir også glad når jeg hører fugler synge. Ja, fuglesang gjør dagen bedre. Liker du å sitte ute og lese bøker? Ja, jeg leser ofte ute når det er sol. Hvilken bok liker du best? Jeg liker krimbøker fra Oslo, de er spennende. Jeg liker kjærlighetsromaner, de er koselige. Jeg smiler ofte når jeg leser noe morsomt. Latter gjør virkelig livet bedre. Jeg føler meg lykkelig når jeg sykler i parken. Og sykling er gøy, jeg syklet her i helgen. Da så jeg mange fargerike blomster. Blomster gir meg også glede, spesielt om våren. Ja, våren er den beste tiden i Bergen, syns jeg. Jeg er enig, sol og blomster gjør folk glade. Hva annet gjør deg glad, Olav? Jeg blir glad av å høre på musikk, spesielt pop. Noen ganger synger jeg med, selv om jeg synger dårlig. Haha, jeg gjør også det. Sang gjør meg glad. Jeg tror det er viktig å gjøre ting man liker. Ja, små gleder gjør livet fint hver dag. Skal vi kjøpe is etterpå? Det gjør meg også glad. For en god idé. Is i parken er alltid koselig. Takk for praten, Olav. Nå smiler jeg enda mer. Takk selv, Ingrid. Det er hyggelig å snakke med deg. Hei, Carl. Hva syns du om den nye sofaen? Hei, Ingrid. Jeg vet ikke helt. Den er litt spesiell. Du liker ikke fargen, kanskje? Nei, jeg syns oransje er litt for sterk for stuen. Men oransje gir mye energi til rommet. Det er også en populær farge i Oslo nå. Kanskje, men jeg foretrekker noe roligere. Hva med grå eller blå? Det er også fint. Grå høres bedre ut. Blå er også pent.
Vi kan finne en grå sofa med noen fargerike puter. Ja, det kan fungere bedre for meg. Men liker du teppet jeg har valgt? Teppet er fint. Jeg liker mønsteret. Så bra, jeg elsker å bruke tepper i innredning. Det føles varmt og koselig her inne. Takk, Carl. Koselig er viktig i norske hjem. Hva med bildene? Liker du kunsten på veggen? De er litt moderne for min smak. Jeg forstår, men de gir karakter til rommet. Ja, men noe mer tradisjonelt ville vært fint også. Vi kan bytte et bilde med noe norsk natur. God idé. Jeg liker bilder av fjell og fjorder. Perfekt. Har du et favorittsted i Norge? Jeg liker Geirangerfjorden veldig godt. Da kan vi finne et bilde derfra. Det hadde jeg likt. Takk for at du lytter, Ingrid. Selvfølgelig, Carl. Dette er ditt hjem. Jeg setter pris på at du hjelper meg med stil og farge. Det er gøy å jobbe sammen med deg. Kan vi også legge til en bokhylle her? Ja, en bokhylle passer fint ved vinduet. Flott. Tusen takk for hjelpen, Ingrid. Bare hyggelig, Carl. Jeg gleder meg til vi er ferdige. Hei, Ola. Er du ferdig med rapporten din? Hei, Ingrid. Nei, jeg utsetter den hele tiden. Jeg vet ikke hvorfor jeg alltid prokrastinerer. Jeg er litt lik. Jeg har også mye å gjøre, men gjør ingenting. Noen ganger sitter jeg bare og ser ut av vinduet. Ja, jeg stirrer på skjermen uten å skrive et ord. Det er så lett å bli distrahert hjemme. Papirene er overalt her, det hjelper ikke. Kanskje vi burde rydde pulten først. Kanskje det hjelper oss å fokusere bedre. Da føles det mindre kaotisk. Liker du å jobbe med musikk? Ja, jeg pleier å høre på rolig musikk når jeg jobber. Men noen ganger synger jeg heller enn å jobbe. Haha, det kjenner jeg igjen. Jeg dagdrømmer ofte. Hva gjør du når du vil slutte å prokrastinere? Jeg lager en liste over oppgaver først. Da ser alt litt enklere ut. Smart. Jeg får prøve det. Kanskje det hjelper. Har du en god metode for å bli motivert? Jeg lover meg selv kaffe når jeg er ferdig. Et lite mål hjelper meg ofte. God idé. Kanskje jeg kan ta en pause med te etterpå. Syns du det er lettere å jobbe sammen med noen? Ja, mye lettere. Da føler jeg meg ikke så alene. Vi kan ha pauser sammen og snakke litt. Det gjør at arbeidet går raskere. Skal vi prøve å jobbe 30 minutter uten stopp nå? God idé. Og så kan vi ta en kort pause. La oss lukke nettleseren og begynne. Avtale. Vi klarer det sammen, Ingrid. Takk, Ola. Nå føler jeg meg mer motivert. Lykke til oss begge. Hei, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, Ole. Jeg har det bra, takk. Og du? Jeg har det fint, men jeg tenker mye på jobben. Hva skjer på jobben din? Jeg fikk litt kritikk fra sjefen min i går. Å, det er aldri lett. Hva sa sjefen? Han sa at jeg bør jobbe raskere med rapporter. Blir du lei deg når noen kritiserer deg? Ja, litt. Jeg prøver å ikke ta det personlig. Men noen ganger gjør det vondt. Jeg forstår. Jeg blir også trist noen ganger. Jeg prøver å tenke på kritikk som hjelp. Det er smart. Hvordan gjør du det? Jeg prøver å lytte rolig først. Så tenker jeg, kan jeg lære noe av dette? Det skal jeg prøve også. Syns du det er lettere hvis kritikken er snill?
Ja, det hjelper når folk er høflige. Direkte kritikk føles ofte hardere. Jeg er enig, jeg prøver å være snill når jeg gir kritikk. Det er fint, folk setter pris på det, tror jeg. Ja, vi må støtte hverandre. Min venninne Kari gir alltid konstruktiv kritikk. Hun sier hva jeg kan gjøre bedre, ikke bare feil. Det er veldig bra. Jeg vil prøve det samme. Bor Kari også i Oslo? Ja, hun bor ikke langt fra meg. Vi møtes ofte på kafé som dette. Det er hyggelig å snakke sammen her. Ja, jeg liker stemningen og kaffen her. Kritikk er kanskje litt lettere å takle i godt selskap. Sant. God kaffe og gode venner gjør det bedre. Takk for at du deler dine tips, Ingrid. Bare hyggelig, Ole. Vi lærer av hverandre. Hei, venter du også på toget til Oslo? Hei. Ja, jeg skal til Oslo. Hvor lenge har du ventet? Bare 10 minutter. Toget skulle vært her nå. Jeg så på tavlen at det er forsinket. Vet du hvorfor det er forsinket? Nei, det står bare tekniske problemer. Det skjer ofte med toget til Oslo, synes jeg. Ja, jeg pendler hver uke. Ofte er det forsinkelser. Og pendler du? Hvor bor du? Jeg bor i Drammen og jobber i Oslo. Så kjedelig med så mye venting. Ja, det er det. Jeg håper toget kommer snart. Ser du, nå kom det en melding på høyttaleren. Å nei, de sier toget er innstilt. Hva betyr innstilt? Kansellert? Ja, toget kommer ikke i det hele tatt i dag. Vet du når neste tog går? Jeg tror det går et tog om en time. Det blir en lang ventetid. Hva gjør du nå? Jeg må sende en melding til sjefen min. Hva med deg? Har du noen du må kontakte? Ja, jeg skulle møte søsteren min. Hun venter også. Vil du ta en kaffe mens vi venter? Det høres hyggelig ut. Vet du om det er et sted her? Ja, det er en kafé i enden av plattformen. Bra, kanskje toget vårt plutselig dukker opp. He-he, man vet aldri med tog i Norge. Nei, vær og teknikk lager alltid trøbbel. Har du opplevd slike forsinkelser før? Ja, en gang ventet jeg 2 timer i Bergen. Oi, det er lenge. Da er dette ikke så ille. Sant nok, vi får gjøre det beste ut av det. Enig. La oss gå og finne litt kaffe. Hei, Anna. Hva syns du om denne boden? Hei, Ole. Jeg vet ikke, selgeren virket litt rar. Ja, jeg så at han smilte mye, men så plutselig ble han sur. Når jeg spurte om prisen på eplene, endret han svaret. Først sa han 10 kroner, så plutselig 15. Det er ikke ærlig. Jeg syns vi burde være forsiktige. Ja, jeg liker ikke å bli lurt. Det føles urettferdig. Han så også på oss hele tiden, som om vi skulle stjele. Ja, det var litt ubehagelig. Har du handlet her før? Nei, jeg pleier å kjøpe frukt hos Tor i Drammen. Tor er alltid hyggelig og ærlig. Jeg savner butikken hans. Kanskje vi burde gå til et annet marked neste gang. Ja, det høres bedre ut, men eplene ser gode ut her. De ser gode ut, men jeg stoler ikke på selgeren. Vi kunne spørre om vi kan smake på eplene først. God idé, men han sa nei da jeg spurte om prøvesmak. Virkelig? De andre bodene lar oss alltid smake. Ja, jeg føler han prøver å tjene mest mulig på oss. Kanskje han merker at vi ikke er herfra. Ja, kanskje. Han snakket fort og var litt utålmodig.
Jeg liker å føle meg velkommen når jeg handler. Vi skal ikke kjøpe her i dag, vi venter heller. Enig, Anna. Det er viktig å støtte ærlige folk. Kanskje vi kan kjøpe blomstene hos damen ved siden av. Ja, hun virker snill, og hun smilte til oss. Vi kan prøve det, kanskje hun selger epler også. La oss spørre henne, jeg føler meg tryggere der. Denne boden minner meg om en dårlig opplevelse i Oslo. Hva skjedde der? En mann prøvde å selge gamle jordbær til meg. Uff, det er ikke bra, vi må alltid være forsiktige. Ja, det er sant, jeg stoler bare på de jeg kjenner. Hei, kan du hjelpe meg med datamaskinen min? Hei! Ja, selvfølgelig. Hva er problemet? Den vil ikke slå seg på. Jeg trykker på knappen, men ingenting skjer. Forstår. Har du hatt dette problemet før? Nei, dette er første gang. Når begynte problemet? I dag morges da jeg skulle jobbe. Har du prøvd å lade den? Ja, jeg satte inn laderen, men det hjalp ikke. Lysner det noe på maskinen når du lader? Nei, det er helt svart. Ingen lys. Hvilket merke er det? Det er en Lenovo. Hvor gammel er maskinen? Den er 2 år gammel, tror jeg. Har du mistet den i gulvet eller fått vann på den? Nei, jeg har vært forsiktig. Ok, da sjekker jeg laderen først. Takk, det er fint. Det ser ut som laderen er hel. Kan jeg åpne maskinen? Ja, det går bra. Har du viktige filer på datamaskinen? Ja, mange dokumenter til jobben min. Har du tatt sikkerhetskopi av filene? Nei, dessverre ikke. Jeg glemte det. Jeg skal prøve å redde filene dine. Tusen takk. Jeg håper det går fint. Du kan hente maskinen om 2 dager. Må jeg betale nå, eller når jeg henter den? Du kan betale når maskinen er klar. Perfekt. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig. Vi ses om 2 dager, Kari. Ha en fin dag videre. Takk, det samme til deg.